Du nevnte alle kluter til, og det folk husker først og fremst. Setter alle i Grenoble, der skulle det bli liksom. Ja da. Ja, skal vi se på den? Det fra et spesielt show. Det var, jeg ser Lennart Hyland, den svenske entertainer. Ja da, for denne der kom jo ut litt før vi restet til Grenoble. Og den gikk jo etter det som skjedde i Grenoble, så ble den jo spilt enda mer. Ja. Og denne skulle vi jo framføre da, når vi kom hjem, at det ble mottatt i den norske opera. Og Lennart Hyland, han var jo leder der. Og Ingrid Vigernes, Gjermund og jeg, vi skulle jo synge da, og han hadde jo veldig mora sitt da. Vi kom med seg her i papperlappet da, og ikke kunne teksten vårt utenatt da. Så han herja fælt nok da? Så han var ikke noe særlig behjelpelig for å roe nerven akkurat. Men det gikk noe bra. Vi kom i alle fall gjennom det. Ja, det skal vi se her. Det skal vi se her. Ja, Ole. Hva har du med deg nå da? Nei, jeg har ikke det med noen ting. Har du ikke et papper? Jo, det har jeg. Hva står det på det papperet? Ja, det står en sang. Aha. Hvem har skrevet den? Det er en Dag Frøland. Var det Sandbäck som har skrivet Gjermunds? Ja. Ida Sandbäck, ja. Og du mår bra nu? Ja, ganske bra nå, ja. Hur var det segerdagen? Ja, det var bare glede da. Var det det? Hele kvelden? Og hele natta? Ja, om natta da kom den reaksjonen, så jeg fikk den ikke sove. Kan du den ja. Der? Nei, jeg kan den etter sølut. Få meg papper. Så det kan bli like roligt en gang til nu da, som med Gjermund da? Ja, jeg var litt grenet på det. Jeg gikk på skir, så jeg har ikke stønt til, altså. De var over på at jeg er her. Det er all right. Velkommen. Takk. En dag fikk en bærulf en prima idé. Vi drog til Grenoble, han bærulf å ge. Og ikke en svenske fikk levandes fred. For ge om bærulf er gaula for tre. I Grenoble ska vi slå dekk. I Grenoble ska vi flå dekk. Og han skrek godt både tysker og fransos. I Grenoble ska vi klå dekk. Og jeg sa du har nok teften, men ikke var for stor i kjeften. Hups at mange setter alle kluter til for å tenne en olympisk gill. Ja, du vet vi setter alle kluter til for å tenne en olympisk gill. Å vara der nede, ja det var en fryd. Det kokte av mennesker fra nord og fra syd. Vi åla oss fram mellom greve og prins. Og vassa og snubla i smellvakre kvinns. I Grenoble såg jeg danske. I Grenoble traf jeg franske. Det var luksustjej fra Portugal og Gord. Men de beste var de spanske. Ja, vi traf en senorita. Og jeg tenkte stakkars lita. Dan Bærulf satte alle kluter til for å tenne en olympisk gill. Ja, du vet vi setter alle kluter til for å tenne en olympisk gill. Skal Norge ta kaka på skøyter og skip? Vi kryssa to fingre og telt etter tid. Vi prøvde å tyde av skyenes tegn. Om Norge skulle møtes med sol eller regn. I Grenoble fikk vi gråvær. I Grenoble fikk vi blåvær. Men om norske farger hadde eller vann, var det artig gett å stå der. Og de dagene vi seira, ble hårdi vi var beleira. Jeg skal si vi satte alle kluter til for å tenne en olympisk gill. Den gangen vi vant, blåste en bærulf på lur. Den gangen vi tappte, ja da var den sur. Når andre enn Norge fikk voldsomt fikk se, gikk flagget til topp, så han bærulf gikk ned. I Grenoble var det glede, i Grenoble var det brede. I Grenoble banka hjertet nok så vilt, i Normanna bringer brede. Og vi satt og sleit med feitost, mens vi lengta hem til geitost. En litt tåle sanna potitter og sill, når skal tenne en olympisk gill. Ja, du vet vi setter alle kluter til, når å tenne en olympisk gill. Har du barnebarn? Ja. Mange? To. To som heter bestmor og bestfar, så har vi to som kalles Ingeborg og Ole. Å, ja, sånn ja. Akkurat. Går ikke lyden ut? Jo. Om vi ikke har noen gitarr, Ole, så har vi gjort en landsinsamling til en gitarr.
Var det noen gitarspiller av det da? Nei, det var ikke det. Men jeg får lov å nevne en episode med akkurat i forbindelse med den der scenen der. For all del. Når jeg var ferdig med hylen og gikk bak sceneteppet der, så kom det en litt eldre kar imot meg. Og så gratulerer med innsatsen, sa han. Jeg vet at dette har på seg, sa han. Hvor gjør du det, sa jeg. Ja, og hvem er du, da? Jeg er Johan Grøttumsbråten, sa han. Det var eneste gangen jeg helst på en Johan Grøttumsbråten. Legenden Johan Grøttumsbråten. Det var to mestre som møttes der, da. Ja, det var det, og det, da var det 40 år siden han liksom hadde prestert nå. Nå er det faktisk 40 år siden jeg hadde prestert, så jeg kan liksom ikke skjønne at jeg i samme kategorien. Hva synes du om dagens idrettsliv, Ole Elsæter? Det er vanskelig å uttale seg om. Det har vært en kolossal utvikling fra min tid. Og i utvikling er det vanskelig å gjøre noe ved, så det er nok helt naturlig. Men når jeg ser på de gamle bildene her, så har det i alle fall skjedd en voldsom utvikling, både på utstyrssektor og på løyper, profiler og spår og preparering, alt dette her, det har bare gått fremover. Når du skal gå ut på ski, bruker du den gode gamle boksen, eller må du ha sånn pulver som du kliner under? Som du... Nei, pulver spiller ingen rolle for meg, nei. Jeg skal fortelle deg det, at jeg har så mye slike gamle bokser, halvbrukt og litt mer, så har jeg smeltet sammen alt i en blekkboks, så har jeg størnet av, så nå bare smører jeg med den jeg er ute, for det dekker hele spektret under 2 kuldegrader. Og når det er klisterføre, da går jeg på bena. Gjør du det, ja? Ja. Så det går ikke noe sånn turløp eller noe sånt? Nei, jeg søler ikke med at jeg klisterer. Nei, også, går du turløp eller noe? Nei. Nei, nå går jeg bare hjemme for meg selv og tenker litt på gamle dager.